Mekonomen. Start 300. 5 høyre. Som går til 3 venstre pluss over hopp. Så får du en tvær hårdhold høyre. 50. Så får du hold høyre over hopp. 4 høyre. Så får du 4 venstre, 100. Ja, så får du jo Ken-blokken. Så får du 3 høyre pluss. Så går det 3 venstre 50. Så får du 3 venstre. 4 høyre pluss 50. 200 høyre. Sorry. Får du 4 venstre, som går til 4 høyre. Får du 4 venstre pluss. 3 høyre, 100. På toppen her så får du 6 venstre, som går direkte til 3 venstre, 100. Får du 4 høyre. Slutten her får du 4 høyre. Får du 4 venstre, åpner ny for 4 venstre. Seks høyre og 100. Får du 4 høyre. Får du 6 venstre, 3 høyre ny for 50. Får du 4 høyre pluss. 50. 4 venstre pluss over krøn, 50. Så 4 venstre pluss over krøn, 50. Får du 4 venstre, oppgående 3 høyre. Får du 2 venstre, 50. Får du 5 høyre. Altså krøn 5 høyre, 50. Krøn 20, så går det 3 venstre minus. Får du 3 høyre, 50. Får du 5 venstre, så ny på til 4. Får du 50 meter for lite grøn, så får du 4 høyre minus. 4 venstre, så får du 5 høyre minus etter det. 50. Så får du grøn, og så får du 2 venstre pluss. Beklager. Så får du 3 høyre pluss her, 50. Krøn 50. Så får du krøn 5 høyre minus 50. Så får du 5 venstre minus 100. Så får du 3 høyre ned bakken 100. I venstre 100. Får du 4 høyre 100. Får du 4 venstre pluss 200. Så får du 5 høyre 100. Får du bru 50, så får du 4 venstre pluss 200. Så får du krøn som går til 4 høyre minus over smal bru. Får du 4 venstre 100. 5 venstre minus 50. 4 høyre, halvleng 50. Får du
4 venstre minus åpner 50. Så får du 4 høyre pluss over krøn. 4 høyre pluss over krøn 50. Krøn 100. Krøn 200. Så får du 4 høyre pluss, åpner 9 på 3. Får du 4 høyre 50. 5 venstre minus 30. 5 høyre 100. Krøn 100. Får du 5 høyre pluss over krøn 200. Så det må